skulder, kippe. Det siktes på der ene inn fra Lundemo. Kolstad vinner andre ballen, så det Valsvik som går til Vidun. Der kippe, og det strålende redning av Bugge Pettersen. Ja, vinner flere dueller på rad, og skaffer seg kampens første målsjans. Løfter inn igjen på bakerste. Her havner hos Skogseid. Inn igjen fra Skogseid, og nok en gang redning av Bugge Pettersen. Holder han til og med. Den nesten ferdig skåret, den. Bugge Pettersen, og det dristig, og ikke dum dristig, og drøyer av de. Kommer seg på beina, Bugge Pettersen får hendene på. Jeg var personlig sikker på at det var straffespark, men det var tydeligvis ikke dommeren. Nei. Herlig takling av Erling Knudson. Nå blir det et fint brudd på Lillestrøm og Rindarøy. Det en bra passning. Kommer Basilia allerede mot en ryggene. Valsvik, rett på Bugge Pettersen, men nok en gang det Lillestrøm som kommer til mulighetene. Ja da, det bra styr. Radi. Ja, prøver skuddet, og så faller den til Lundemo! Der sitter han på Lillestrøm! Marius Lundemos første scoring denne sesongen, og det veldig fortjent av Lillestrøm tar ledelsen. Et fint initiativ i bakrom av Iradi. Veldig godt satt av Marius Lundemo, hans første mål i tippeligaen denne sesongen, altså. Nei, det Basil blir slått fint igjennom, og så prøver jeg å rope at jeg vil ha den med en gang, men så skyter han, så får jeg fylt på bra, og så treffer jeg godt, så det var veldig. Pastrati. Feilpassning, rett i beina på Innocent. Sånn og Iradi. Ja, han kommer litt for sent da, men han har fart nok, Knudson. Lundemo vinker. Iradi. Serom motsatt. Skogseid. Kommer krossen. Den upresis. Forferdelig utnyttelse av en god mulighet, men vinner ballen tilbake igjen. Rindarøy avslutter til 2-0! Det en superskåring! Ja, ikke Rindarøy. Beklager det. Hva sier Mikkel Kinn Mikkelsen? Det det. Det det. Det er en drømmestart på andre omgang. Hans tredje i tippeligaen denne sesongen. Det bra antall det for en bek. Og det vel bare å innrømme at det også helt fortjent når man ser på hva som skjedde i første omgang. Lillestrøm var jo langt, langt nærmere 2-0 enn Godse var noen utligning. Der da, der, og det brød, ser den kommer, kan komme likevel, og får noen muligheter for Godse! Det vi Origi som gjorde en mesterlig redning. Ja, det en dobbelt sjans til og med. To redninger, den andre redningen vel nesten bedre enn den første. Sliter med å skape fremdeles. Den kontringsmuligheten da, det ikke offside. Her Iradi, alene mot Bugge Pettersen, og så det en god redning av Godse siste skanse. Ja, der kunne vel matchen vært bortimot, i hvert fall punktert. Det skal du score på, Iradi. Iradi, det bra måten han kommer skjønner på, tenkt på både en og to ganger, og så stikker han den til Knudson. Legger det her igjen, det vakkert angrepsspill! Og Kolstad. Ja, nesten synd. Det klart det lettere å spille mot Godse når de satser så mye framover. Publikum veldig fornøyd i hvert fall. Ja, det var grunn til å være også. Det virker som at det var veldig mye sprut i beina, mye energi, mye sult på å vinne. Ja, helt klart. Gutta vil vise seg fram på sin beste måte. Det klart at vi har slitet over tid, og vi har fått litt pepper av både media og supportene våre. Nå måtte vi gå ut på vår egen matte og vise det at vi har et bra lag så lenge alle går ut og jobber for hverandre. Og det gjorde vi idag, og helt fantastisk kamp og god seier mot et veldig godt lag.